Halla, Force Norway her, og i dag skal jeg si vinneren av giveawayen. Så tusen takk for alle som har likt og kommentert den videoen. Så jeg tror du står pris på, ikke minst abonnerte, det er helt sykt. Så vil jeg gjerne takke Stormlars for at den kom innom kanalen min og likte videoen, og det hjalp meg mye. Det var mange som kom innom kanalen min på grunn av han, så tusen takk til han. Og da så for jeg håper jeg får noen dramatisk musikk og noe sånn tull nå. Ja, så det dere aldri har ventet på, vinneren av giveawayen er Mix Gaming Norsk! Så gratulerer til han, så jeg håper han tar kontakt så fort som mulig, så gjerne håper jeg at han skriver i Skype-navnet sitt i kommentarfeltet. Så gratulerer til han, da skal jeg kjøpe Minecraft Premium en måned på Hive til Minecraft. En måned Premium, ja, giveawayen det som er på skal jeg gi til han. Ja, men tusen takk for at dere så på. Gjerne legg en like hvis dere likte denne videoen. Så snakkes vi, folkens. Ha det bra!